5, 4, 3, 2, 1, kjør! 4 venstre pluss over grøn åpner, 100. 5 høyre over grøn, 80. 5 venstre over grøn, 150. Hold venstre til fullt grøn, line 100. 6 høyre, 500. 6 høyre, 300. 2 venstre pluss I veidelen. 80. 5 venstre, 150. 1 høyre, ball inner. 80. 5 venstre, opp 80. Grønn 50, 2 venstre, ball inner. 150. 6 høyre over krøn, 80. Trang 1 høyre før klesnor. 80. Kort 4 venstre. I 5 høyre. Ned 80. Halvlang 3 venstre løst. Ball inner. 80. 2 venstre I veidelet ut på asfalt. Line 150. 6 venstre minus 250 5 høyre minus over på grus line 200 6 venstre 50 lang 5 høyre over gårdstun line 100 Ups, kort 6 høyre, slov, ned 80 og 1 venstre, ball inner ved bjørka der. 100. Fullt krøn, 80, 2 høyre. Ball inner. Line 150. 2 venstre pluss, opp 100. 4 venstre pluss 80 5 høyre til halvlang 4 venstre ball inner 80 3 høyre til 3 venstre mellom baller line 80 opps 3 venstre stein ytter I utgang til 4 høyre minus line 200 6 høyre, 80. Opp, sprang 2 venstre minus ved postkassestativ. Line 200. 5 høyre minus over mål. 80. Krøn 80.